på Island. For vi til Reykjavik. Det blir bra. Nå er vi på Island, og da er planen å få én ting, og det er Best in Show. It's a very good para. The engine's small problem. I have bigger engine today and I like small block. Don't speak block. First track, it was okay, but I got some minus points that I don't understand, but it doesn't matter. Okay, and the car is working fine? Yeah, much better than yesterday. We lower it in the front, and the traction is much better, the steering. So, today I'm ready. The trucks, I think they are pretty good today, but the last fourth and fifth is pretty hard, but I will go up. Satt fast bakhjulet, så det är väldigt fint, isländskt och bra, annars är bilen okej, tror jag. Vi får se om det går, men det är bara att pröva. Ja, nu är det pause, nu har vi kört två banor, det har gått väldigt bra.
bane 1 var skikkelig tøff. Så jeg tenkte jeg må jo prøve å være den eneste som kjører clean, men det var for bratt. Så bilen gikk rett I været og landet på baken og på hodet. Men jeg fikk jo veldig bra, fin applaus fra publikum da, så det var jo litt artig. Ja, vi går på 7 cylindre da, så vi får gjøre det beste med det vi har. Jeg har hørt det riktig da, men du mente at det var nok mot islendinger å kjøre med 7, det rett? Ja, jeg har vel ikke akkurat sagt det, men vi får se om det holder I dag, det hadde jo vært spennende det. Nita, 9 muligheter, skal du vinne igjen I dag? Vi gjør et forsøk, må prøve. Har ett forsøk? Har du ikke bestemt for seier? Vi kjører det vi klarer, og så går det bra, så vinner vi. Konverter I bilen og var litt ukjent. Den var litt mer voldsom enn jeg hadde regnet med og hadde litt problemer I starten, men det har alltid passet meg veldig bra. En liten sirkuskøring og lek, og det hadde jeg anledning til I helga. Og hadde det veldig gøy. Helt toppen. Uten unntak synes jeg at hvert av de skandinaviske førerne, de ga alt de kunne. Sporten på Island har vært litt på nedtur de siste årene. Men det viser seg at når skandinaviene kommer over hit, og så får vi duste støve av gamle førere som vi har ikke sett så veldig mye av. Som Gisli og han som vant I dag og I går, Åli. Ja.
en næsta sumar? Kemur aftur, ferðu út, verður heima, það bara ein keppni á næsta ári og Ísland næsta ári. Það bara komin í ós, sko, bara fagna þessa helgi og sjáum svo bara hvað býðir okkur. Sjá, thanks for a great weekend. Det har varit helt fantastiskt. Jag hade ett mål och det var att få in fjärde igen här. Best in show. Det hade jag satsat allt på. Jag jobbade hela helgen för att få han. Så det här var otroligt glad för att jag fick det här. Okej, Arnuna! Hej! Jag kommer, jag kommer.